Alright, da var vi tilbake. Vi skal se på hvordan vi skal tegne flagget i Canvas, som er den siste delen av flaggoppgaven. I mellomtiden så ser dere at jeg har lagt det tyske flagget inn i en div. Og jeg har gitt det en class som heter ramme, samme som denne her. Fordi jeg fant ut at jeg ville ha en ramme på det tyske flagget òg. Det samme som det nederlandske. Og siden rammene var helt like, så kunne jeg legge dem inn i en class istedenfor å ha forskjellige ID-er. Men det siste vi skal lage, er jo i HTML Canvas. Og da må vi bruke JavaScript. Så vi kan hoppe ned noen linjer her og begynne med å skrive Canvas. Sånn. Vi kan godt gi det class ramme. Så skal vi se om den får width 500, en margin topp på 20 piksler og en border. Og derfor, vi kan òg skrive inn Skal vi se, i ramme så kan vi skrive inn height. 300 piksler, for det er det alle flagget kommer til å ha, siden denne hadde 100 piksler per firkant. Og Nederland hadde 100 piksler per firkant. Så skal vi òg ha 100 piksler per firkant i Canvas, så da kan vi slå fast at rammen skal være 300 piksler høy. Det vil ikke endre noe på disse, men på Canvas så vil han endre det. All right. Så Canvas. Hvordan skal vi lage noe her? Det er litt mer komplisert, men når du har fått taket på det, så er det den enkleste måten å tegne ting på i HTML. Vi hopper ned noen linjer, for nå skal vi ha inn script. Du legger det inn som et vanlig element her, og der har vi det. Vi kan òg legge til en ID. Bare fordi det er greit å ha en ID når du skal begynne med JavaScript, og vi kan kalle den for MyCanvas. Fordi når vi kommer inn i JavaScripten her, script, første setning vi skal skrive, var C er lik document punktum get element med stor E, ops, element, by med stor B, og ID med stor I. Parentes, og da vil han automatisk avslutte parentesen òg. Hermetegn. Og så skal vi ha ID-navnet til Canvas, og det er my canvas. Og så avslutter vi hele setningen med semikolon. Da har vi første setning. Det denne her egentlig har gjort, er at han bare har henta Canvas-elementet inn i JavaScript, sånn at vi kan begynne å gjøre endringer på han. Så vi kan gå bryte ned setningen litt steg for steg. Var, det definerer variabler. Var er kort for variabel, og C-en her, det er bare det vi har kalt variabelen vår. Den har kunnet òg hett Canvas eller MyCanvas. Det har egentlig ikke så mye å si. Vi kan kalle den for MyCanvas, siden det er samme som ID-en. Men det er bare navnet på variabelen som vi skal bruke videre i JavaScript. Og det er lik, det er på en måte sånn denne variabelen er dette her. Og da har du dokument. Det er hele HTML-dokumentet ditt. Hent elementet etter ID. Samme som i style, der vi skrev hashtag, så henter han et element etter ID-en. Og så skriver vi inn ID-en i parenteser. Så det er første setning. Så må vi lage en ny variabel. Og denne variabelen her, vi kan kalle den for kontekst. Den blir ofte bare forkorta til CTX, så det kan man gjøre. Og denne variabelen bestemmer hva slags type canvas vi skal bruke. For du kan ha en 3D-canvas og litt andre typer, men det vi skal ha, er 2D, for vi skal bare lage et flagg, en vanlig tegning, på en måte. Så da må vi først skrive hva slags canvas vi refererer til. Så da skriver vi my canvas fra denne her. Punktum. Get. Kontekst. Med stor C, så er det parentes, hermetegn, 2D. Så avslutter vi med semikolon. Så nå har vi en variabel som er canvasen her, med 2D-versjon. All right, så nå skal vi begynne å tegne. Og da hopper vi ned litt, for nå er vi på en måte ferdig med variabler. Og det er mange ulike kommandoer for å tegne, så her er det faktisk ofte greit å søke opp. Blant annet på Vetre Schools eller Mozilla Developer. De har ofte sånne greie tutorials og oversikt over masse forskjellige kommandoer osv. Så den vi skal bruke, siden vi skal fylle et rektangel med farge,
Der ga jeg vekk litt. Men vi skal da bruke en som heter fill rect, som står for fyll rektangel. Men for at det skal bli i riktig canvas og i riktig kontekst, altså 2D, så skriver vi CTX, altså punktum, fill rect. Og det er, jeg vet ikke om jeg skal prøve å forklare det, men CTX er jo denne variabelen her. Den variabelen sier at vi skal tegne i 2D i den variabelen, som igjen henter fra ID-en her, som er denne canvasen. Og det vi gjør, er fill rect, altså fyll rektangel, med parentes. Og inni parentesen så skal vi ha fire verdier. Det første er en X-posisjon. Så skal vi ha en Y-posisjon. Vi skal ha bredde på firkanten. Og høgde på firkanten. Avslutter med semikolon. Koordinatsystemet fungerer sånn at hvis vi da skriver X 0 og Y 0, så vil det si at vi begynner i toppen av venstre hjørne. Og så skal vi ha en bredde. Det blir jo det samme som vi har brukt i de andre, 500 piksler. Og her så trenger du ikke å skrive px, det blir faktisk feil. Fordi funksjonen forventer allerede at du skal ha et piksel input her. Så hvis du skriver 500, så blir det piksler. Og height, det var 100. Så nå skal vi se. Der får vi første resultat. All right. Hvis vi venter litt med hvorfor han ble så stor, så kan vi se på at han ikke skal være svart. Og vi vil jo tegne det berømte flagget til Janis, det armenske flagget. Så da skal vi ha rød først. Og måten vi endrer det på er CTX, samme som i stad. Fill, style, sånn ser dette her, lik. Og så må vi ha hermetegn, red. Avslutter med semikolon. Da blir det rødt. Og så kan vi egentlig bare fortsette. Nå skal vi endre farge. CTX. Fill style. Lik. Hvilken farge var det vi skulle ha igjen? Blå. Så er det oransje etterpå. Fill rect. Og nå skal vi jo òg begynne helt til venstre, så X-koordinaten er 0. Men vi skal ikke begynne i øverste hjørne, for vi skal jo begynne der forrige firkant slutta. Og siden den er 100 piksler høy, så skal vi hoppe 100 piksler ned, altså Y100, for da begynner vi å tegne under den igjen. Bredde 500, høgde 100 igjen. Så skal vi se om det gjorde noe. Det gjorde det. Og nå ser du at det går utenfor canvasen. Hvis vi fjerner class ramme fra canvas, så vil den ikke være lenger begrensa på høgde og bredde. Så kan vi se hvor stor han blir. Da ble han faktisk mindre. A few moments later. Canvas fungerer litt annerledes når det kommer til pikselhøyde og sånt. Så det vi faktisk kan gjøre før dette her, er at vi definerer at my canvas dot width skal være 500 piksler. Kanskje bare 500 når jeg tenker meg om. Og my canvas dot height skal være 300. Da tror jeg vi begynner å snakke, ja. Vi kan sette på igjen classen ramme. Så må vi kanskje endre litt. Nei da, det ble bra. Så det vi måtte legge til da, var inne i JavaScript, så måtte vi endre bredden og høgden på innholdet i canvasen da, egentlig. For dette her ramme, det endrer på en måte bare størrelsen på selve canvasen, mens det vi gjorde i JavaScript, endrer på en måte innholdet inni canvas. Så sier vi at vi nå har egentlig bare zooma ut inni canvasen. Det er det vi har gjort. Det er litt merkelig. Jeg skjønner det egentlig ikke helt sjøl, men nå fungerer det i alle fall. Så vi kan fortsette med å fylle oransje. Orange. Rect. X-en er jo null igjen, for vi begynner helt til venstre. Men nå skal vi hoppe under både den første firkanten og den andre. Så det blir 200 piksler ned. Så skal den være 500 piksler brei og 100 piksler høy igjen. Og der har vi den siste fargen i flagget. Så da har vi egentlig tegna et flagg med canvas. En del av oppgaven var jo å få lengde- og breddeforhold rett. Det er egentlig ikke så vanskelig hvis vi søker på Armenia flag dimension. Så får vi 1 til 2, og da skal da høgden være halvparten av bredden. Så nå har vi 300 til 500, så hvis vi da hadde skrevet 600 istedenfor 600,
endre alle verdiene til det. Ja, så må vi òg endre ramma, sånn at vi kan se det som er inni. Sånn. Da er det armenske flagget riktig dimensjon. Men vi kan droppe det i denne omgangen. Men det er iallfall sånn de kan endre forholdet, da. Det er bare å gå inn og endre her. En annen del av oppgaven var vel at vi skulle ha fargekodene riktige. Så hvis vi går på Armenia flag color codes, så kan vi se her at den røde fargen har masse sånne fargekoder her. Og det som blir brukt i JavaScript og i HTML, det er det som heter hex. Så da kopierer vi disse seks tallene her. Så istedenfor å skrive blue, så skriver vi inn hashtag og de seks tallene. Og da kan vi se at blåfargen endrer litt farge. Og det kan dere gjøre på alle disse her, for da får dere nøyaktig den fargen som er i de ulike flaggene. Så bytter jeg ut fargenavn med hekskoden, og nå ser dere at det blir omtrent perfekt til det armenske flagget. Jeg kommer ikke til å gjelde med alle disse her, men prinsippet blir det samme. Dere kan endre lengde og bredde og fargekoden til å bli nøyaktig. Og da har vi svart på alt vi skulle i oppgaven til Janis om flagg. Dette var det. Enkelt og greit. Yo, Tobias som redigerer her. Jeg tenkte bare skulle si at dere så i videoen at jeg messa opp koden litt, og at plutselig måtte jeg gå rundt og søke opp på hva som var feil. Og det er sånn det er med koding. Altså, noen ganger må du bare google. Og noen ganger så bare skjer ting du ikke forventer i det hele tatt, og du må bruke masse tid på å finne ut av hva problemet var. Men det er litt av gleden i det. Så yeah.